Hadde Innlandet fylke vært et land, hadde vi vært større enn både Danmark og Schweiz. Innlandet har Norges lengste vassdrag, høyeste fjell og største innsjø. Vi har 11 nasjonalparker og 12 byer. Vi store på primærnæring og skogdrift, men også ledende på teknologi og industri. I Innlandet bor det 370 000 mennesker som går på skole, skal på idretts- eller kulturarrangementer, tar bussen, ferdes langs veien til og fra jobb, eller sagt på en annen måte, bruker tjenester fylkeskommunen har ansvaret for. Så hvordan skaper man en bedre framtid for de som bor i Innlandet? Jo, man spør hva som viktig for dem. Jeg flyttet tilbake til Levanger Valdres fordi jeg fikk tilbud om drømmejobben som innovasjonsminister. Hvis jeg skal gi et råd, så er det å satse mer på levende bygder. Og skal vi få til det, så trenger vi unge folk i bygdene våre. Og da trenger vi å satse enda mer på boliger og gode arbeidsplasser. Hvordan integrere? Lærespråk veldig viktig. Praksis og jobb. Det nøkkel for å integrere i Norge. For at vår region skal faktisk være så inkluderende som vi trenger at den for absolutt alle, så er vi nødt til å skape trygge nærmiljø og inkluderende offentlige rom med plass til alle. Det aller viktigste rådet jeg har å satse på kollektivtransport og på jernbane. Det viktig for både folk, for tømmer og ikke minst for å bygge fremtidsrettet industri som har Europa som marked. For at jeg skal trives der jeg bor, så det viktig at jeg har fritidsaktiviteter å gå på og noe å drive med, og at jeg har en skole å gå på. Det jeg savner på hjemstedet mitt et bredere kulturtilbud. Skulle gjerne hatt flere konserter eller utstillinger eller andre type ting å gå på da. Mitt råd til politikerne egentlig at de skal tørre å satse litt, og spesielt satse på ungdommen. De skal tørre å være litt gjerne. Det blir viktig å tilrettelegge for gode møteplasser, og at det viktig å involvere og spille på lag med de unge kreftene som allerede bor i regionen vår. Det å ha tilgang til godt internett en selvfølge i dagens samfunn. Nå kan jo folk i mye større grad enn før jobbe og bo fra forskjellige plasser, og her har oss i Gudbrandsdalen en helt unik sjanse som oss må ta nå. I Innlandet det en viktig ting som jeg ønsker vi kan bli bedre på, og det samarbeidet mellom næringslivet og samarbeidet mellom det akademiske miljøet og næringslivet. Det for lite samarbeid mellom disse to klyngene i dag. Jeg skal studere medisin ved Universitetet i Oslo, og jeg ønsker at når jeg kommer tilbake igjen til Dokka, at jeg da kan finne arbeidsplasser både i Dokka og området rundt. En forutsetning for at jeg skal flytte tilbake til Innlandet at det tilrettelegges for arbeidsplasser. Grønn industri i vinden, og her bør Innlandet virkelig ha en plass. Fordi at vi har utrolig mye kompetanse, dessuten så har vi stor plass. Det utrolig viktig at det noen som går foran og tør, noen som brøyter, noen som leder an i innovasjonen slik at man kan utvikle seg. De må tørre å satse på de som tenker utenfor boksen, så at man kan få innovasjon og støtte innovasjonsprogrammer som pågår. Noe av de viktigste fortrinnene oss har i Innlandet for å lykkes med innovasjon, og særlig kanskje matinnovasjon, det jo råvaregrunnlaget, og ikke minst den matkulturen og historien som ligger bak. Men det forutsetter jo selvsagt at det fortsetter å være gårdbrukere og leverandører, og slike som oss da, som serverer mat og som selger mat. Hvis jeg som kunstner skal gi et råd, så det å fortsette med dette med forebyggende tiltak for ungdom gjennom kultur og kunst. Fortsette med å jobbe med frivillighet, det kjempeviktig. Men for å få til de to tingene der, så må man også ha et profesjonelt kunst- og kulturliv. Gata betyr utrolig mye for meg. Det betyr samhold, vennskap, det betyr mestring, alt.
Inkludering for meg, det betyr aksept og bekreftelse. Det er å være del av noe du ikke får til alene.